Det jo synd på alle de som gjør en kjempeinnsats her, og som, ja, de som også skulle serve publikum her, de får jo ikke sjanse til å gjøre det. Ole Eivind håper de frivillige blir med på fremtidige Vikersund-renn. For det trofaste medarbeidere som vi har veldig god bruk for, og vi håper at de ikke mister helt mot og blir borte for senere anledninger. For Vikersund kommer til å bestå om et år også. Bakkesjef Odd synes det var synd det ble som det ble. Det ble en nedtur da. Jeg har jo vært frivillig her hele siden 1983, og det et nedlag for oss som arrangør, men vi må bare ta hensyn til viruset da, så sånn det. Nei, det vel kanskje en av de mest alvorlige tingene, og dette også ting som vi, ja, det jo på samme måte som vær for eksempel, det ting som du ikke får gjort noe med. Du som hun sa, generalsekretæren her, at det omtrent som å være i en film hvor du ikke har kontroll på regien selv i det hele tatt. Og det, du må bare akseptere det som blir sagt til deg, og ferdig med det.